Da er det fjerde året på rad har vi funnet ut at vi her på Stryn. Nydelig vær, det strålende sol, cirka 11-12 varmegrader. Skikkelig snowboard-vær. Så det dag to. Litt dårligere før i dag, men til gjengjeld så det monoski-NM. Så det jo litt festlig både for store og små her. Vi da små. I det her tilfellet. Så det skjer fint.